Vi får så att tacka till er först, till som är nominerade och tja kvinnor till årsens Malvärja. Här är det ur Habe, eller så Nina Davidsen. Så det är Anna Hansen ur Ebbestein Skala och ur KOI Randi Vardo. Och vinnare är Randi Vardo. Og som ombå fyrir hva og Randi Vardo så vil det allt mulig saman hva vi Malena Jossesen som kommer at takke mot det og Malena, ja, jeg vet ikke om vi skal ikke ha det her klokke, jeg gitt det to eier større en parst av årsutten til at hva vi også smalvar jeg så klokke. Jo, takk for det. Hva kan du si om Randi som smalvar jeg? Hun er veldig god. Hun er da best smalvar i dag, ja. Så, men jeg vet ikke hva man sier. Nei, du har vunnet så ofte, men hun visste nok eisende vunnet det oppholdet i håndbolte og spalt øyne, gåer, landslis og så videre. Er dette et av vannere enn en helt særlig slett? Ja, jeg hadde det. Altså, Randi som typer er at hun blir alltid 100% inn i oppgavene, og uansett hva det som hun gjør. Så at Tera går redd og kjæler, og det er kanskje det som gjør henne til den. Ja, men jeg finner ikke at det er et eller annet rand til lukkevisene. Ja, takk. At det var så Malena Jossesen som tenker og måter for rand i Vardo. Så fører vi til mennene der, og tar nominerer til Årsens Malverja 2014 ære. Teitur Matras Gjestson ur HB, Taurur Thomsen ur B36, og ur Ebbestreime, René Torgær. Og Årsens Malmæver 2014 ved Føreskund Mannfolkafotballet Teitur Matras Gjestson. Og det er som sagt Hittenfjord som hever handa etter her steipi og at takk om åter Eika Malverin, Tja og Hape, Peter Solbrinsson, Thomsen. Ja, tilukker vi Malverin, Tja, der nesten noe å si, ja? Jo, takk for det. Til hver du sammen vi teite, hva som sier man? Ja, så for det visste jeg så er det en fantastisk Malverin. Og jeg hadde gjerne hatt mett øynene jeg kjøkken et året, og jeg kommer til altså det fysiska og det psykiska. Jeg hadde ikke at det nægget rivium og denne fornærmer nægget at det er det beste maler som er deg i landet nå. Så fullt opp på det. Fint, Peter. Til dere vi mammaen kjører. Takk for det.